på side 24, fundamentale setninger av sannsynlighetsteori. Nå har vi definert modellen, veldig en sofistikert modell med tre aksioma, og det en haug med konsekvenser. Konsekvensene blant annet læresetning 1, læresetning 2, læresetning 3, og så videre. La oss gå gjennom dem. Innledning. Anta at E et eksperiment som har en sannsynlighetsmodell og et utfallsrom som utstyrt med utfallsrommet omega, og en sannsynlighetslov skal det stå der, P, av en strek, og da mener vi sannsynlighet av en mengde. Sannsynligvis av en delmengde. Sannsynlighet av en begivenhet. Da gjelder følgende setninger. Og jeg skal bare skrive opp setninger uten bevis, fordi at de litt teknisk, og de vil at dere skal lese selv og prøve å forstå. Men jeg vil at dere skal si her setning 1. Sannsynligheten for den tomme mengde, og den tomme mengde kaller vi Ø, det var det vi gikk gjennom på i vedlegg A, helt bakerst i kompendiet, del 1, så det et vedlegg, og det vedlegget eller tillegget, der hadde vi noen få sider om mengdelære og Venn-diagram, sånn som vi hadde i matta. Og den tomme mengde er ingenting, og sannsynligheten for den tomme mengde er fortsatt en mengde. Og vi tar sannsynlighet av en mengde, folkens. Husker dere igjen, det er viktig, så jeg vil bare repetere meg selv, med gnell litt, rann om ta. En sannsynlighet som en operasjon av en mengde, det lik et tall. Og tomme mengde jo fortsatt en mengde, men den tom, og sannsynligheten for det null. Det en konsekvens av sannsynlighetsmodellen vår, og det tekniske beviset, det står her. Det hopper vi litt over, og går på setning 2. Setning 2, altså konsekvens nummer 2 av den sannsynlighetsmodellen som vi har definert oss tidligere, at la A og B disjunkte, og det liksom en direkte konsekvens av dette her, da kan du si. Og da vet vi at sannsynligheten for A eller B lik sannsynligheten av den ene pluss sannsynligheten av den andre. Jeg kan ikke skrive dette her hvis dere ikke vil, fordi at jeg bare repeterer det som står i kompendiet, så dere har det der. Og her tekniske beviset, det skal vi også hoppe over. Men se her, folkens. A. Nå viser jeg feil. Her nå, at A og, ja, det er riktig, A og B lik tomme mengde. Hva dette betyr? Da har jeg her et Venn-diagram. Her tegner jeg opp hele verden. Og så tegner jeg opp her bare en omega, og sånn dette her. Hvordan ser to disjunkte begivenheter ut? Hvis jeg skal tegne det opp her. Hvis vi har to sånne, som skal være innenfor. Er det da sånn, eller er det sånn? Sånn, ja. Det er riktig. Fordi at hvis vi da har en A her, og en B her, så ser vi her, intet overlapp. Med andre ord, dette her er læresetning, så har jeg forutsetning. Det sier at hvis og bare dersom A og B er disjunkte, altså at de ikke overlapper, intet overlapp, som visuelt sett i et Venn-diagram ser slik ut, da er det sånn at, ja, hva er det tegnet der betyder igjen? Var det og eller? Eller, ja. A eller B er bare å legge dem sammen. Ja, hvordan navn skal vi gi på dette her? Skal vi gi læresetningen her et navn? Altså, vi kaller det ikke bare læresetning nummer 2, men vi kaller det
den spesielle addisjonssetningen. Hvorfor kaller vi det addisjonssetningen? Er det noen som har en, kan tenke seg hvorfor vi har gitt den setningen der, det navnet? Det er noe som blir plusset sammen, så enkelt er det. Dette er forklaringen. Plussen. Nå skal vi få, i neste time, skal vi ha en læresetning som er noe annet her. Når det og er, så er det ganging. Hva tipper dere at vi kaller den? Multiplikasjonssetninga. Men se på det her. Her er en veldig viktig ting. Hvis vi har en vanlig funksjon, skal jeg vise dere. Hvis du har en vanlig funksjon, for eksempel f av x, det er jo nesten et, ja, vi bruker nesten det hele tiden, så kan vi ha et f av, for eksempel, selv om vi kan, så kan vi si at 1 pluss 2, sånn som dette her, det er jo da samme som 1 pluss 2 i andre. Se på dette. Hva er argumentet her? Dette er et tall, og dette er et tall. Hvilke operasjoner er det som gjelder mellom to tall? Pluss. Hvorfor sier jeg dette? Jo, jeg sier dette her av følgende grunn. Om vi tar P, og så tar jeg det A, bam, bam, B. Kan jeg sette pluss der, ja eller nei? Kan jeg sette pluss der, ja eller nei? Ja, sier han. Kom igjen, dere. Opp med han, alle som mener vi skal sette pluss der. Opp med han. 1, 2, greit. Alle som mener at vi ikke kan sette pluss der, opp med han. Ok, vi kan ikke sette pluss der, sier dere. Hva kan vi sette her da? Vi kan sette og, eller. Med andre ord, mengder plusses ikke på vanlig måte. De kan, da har vi andre operasjoner, så dette er en operasjon. Operasjon om du vil. Og dette pluss kan vi også se på som en operasjon. Men tallet 1, det er et matematisk objekt. Det er et vanlig tall. Vanlige tall, objekter, vanlige objekter, tall, 1 og 2, de kan vi plusse, som vi gjør i vanlige funksjoner. Og det kan vi gjøre inni argumentet her, ut i en funksjon. Når vi har en funksjon av tall som er inputen. Her, når vi tar da og legger sammen mengder, så er det helt andre matematiske objekt. Matematisk, matteobjekt skriver jeg her. Matteobjekt. Det er et helt annet type objekt, det er en mengde med sånne klammeparenteser rundt. Og dem kan vi bare ta union eller snitt av. Og eller. Så legg merke til det. Hva slags type objekt vi legger sammen, eller hva vi gjør med, det er helt avhengig om det er, det er ikke alle vi kan plusse sammen på vanlig måte som i tall, for tall er på en måte kanskje det enkleste matematiske objektet. Men nå har dere lært meg avanserte matematiske objekt, nemlig mengder. Og mengder, da har vi flere operasjoner, blant annet union og snitt. Pause.